I renholdsbransjen så er det et risikoelement at man kan få muskel- og skjelettplager på grunn av gjensidige arbeidsoppgaver, ensformige arbeidsoppgaver og tung belastning over tid. Vi tar en liten titt på noen enkle grep man kan gjøre for å forebygge muskel- og skjelettplager. Hvis vi starter med å justere arbeidshøyden på moppen, så er det slik at moppens høyde skal være ca. hake til nesehøyde. Da sørger vi for at vi har en oppreist holdning, og at vi kan ivareta gode ergonomiske prinsipper når vi jobber. Plager i håndledd, albue og skulder kan forebygges med et godt grep på skaftet. Hold avslappet, og ikke grip om så man spenner muskulaturen alt for mye. Sannsynligheten for plager i hofte, korsrygg, skuldre og nakke vil også kunne reduseres dersom man har en god og lett arbeidsteknikk. Enten kan man føre moppen i en 8-tallsbevegelse, eller man kan ha en skyveteknikk som gjør at belastningen er lav på kroppen. Og her må jeg også nå gjøre korreksjoner for å opprettholde en god arbeidsstilling. Jeg går et par trappetrinn ned, og så justerer jeg skaftets høyde slik at jeg har den optimale arbeidshøyden igjen, og kan fortsette videre med vasken ned trappa. Når jeg kommer til nye hindringer, så vil igjen sannsynligheten øke. Men her kan jeg justere skafthøyden, slik at jeg fortsatt kan opprettholde en god kroppsholdning, og sannsynligheten for muskel- og skjelettplager, den reduseres. Også når man støvsuger, så er det viktig at man ivaretar gode ergonomiske prinsipper. En oppreist kroppsholdning. Jobb med lave skuldre. Den ene hånden kan man bruke til å ha med seg støvsugeren i, mens den andre fører støvsugerlabben. Så er det om å gjøre å bruke god vektoverføring for å ikke måtte hele tiden bøye seg fram og reise seg opp igjen. Denne vektforflytningen den reduserer sannsynligheten for ryggplager. Dersom det er mye motstand i underlaget, så kan det være greit å bytte grep slik at man har mer styrke i grepet. Vi har nå sett på en del sannsynlighetsreduserende tiltak. Hvis man skal tenke tiltak for å redusere konsekvensen av den belastningen vi har på jobben, ja, da vil eksempelvis fysisk aktivitet være et kjempefint tiltak.